helt nydelig stemning på Marienlyst. Det bare å sette seg godt til rette og glede seg til fotballunderholdning, for det tror jeg vi kan garantere fra Drammen i kveld. Rade Pritsa åpner med å gå i offside. Med kapteinspinn i dag da. Rade Pritsa som ble matchvinner her for Rosenborg i 2009. Da vant de 1-0. Det siste de vant i Drammen. Vi har her... Oi, Hilsvik sender den rett i beina til Pritsa. Begge lagene vet jo selvfølgelig hva dette her dreier seg om. De fikk hjelp av Tromsø i går. 1-1 mot Molde. Dermed kan vi få spenning om seriegullet hele veien inn mot siste tippeliga-runde. Kovac flikker den videre. Storflor litt for sent ute. Det blir jo veldig spennende å se hvordan denne nykomponerte forsvarsfireren til Rosenborg fungerer. Men det er ikke noen noviser de har satt inn der i Per Werner Rønning og Jo Inge Høyland. Nei, det er ikke det. Og det er to som har spilt mye tippeliga-fotball tidligere i sesongen for Rosenborg. Og så sa du en fornuftig lur ting til meg i bilen hit ut, Morten. At ikke, hvorfor bruker han ikke Tariq Elionossi ute til venstre og Fredheim Holm i rolla bak Rade Pritsa? Og da har han faktisk hørt på Langli. Han har flyttet inn Daniel Fredheim Holm i den hengende spissrolla da Jan Jønsson i kveld. Og bruker Elionossi her ute til venstre. Ja, Tariq Elionossi som foreløpig ikke har skåret tippeliga mål for Rosenborg. Kanskje skal de komme fra venstre kant. Det er jo en spiller Tariq som kan bekle alle offensive posisjoner. Og så har du i en vanskelig bortekamp her i Drammen store behov for kantspillere som orker å løpe opp og ned i 90 minutter. Det gjør Tariq Elionossi. Og er et aktivum også offensivt der ute til venstre. Så det er en spennende vri Jønsson gjør på laget sitt her ute. Storflor sin tippeliga-kamp nummer 100 for Strømsgodset. Det er jo mange også for Rosenborg. Her har vi Fredheim Holm. Ja, som drar seg forbi. Det er sterkt av Fredheim Holm. Innlegget til hjørnespark. Han har vært med i tette serieavslutninger før Daniel Fredheim Holm. En Vålerenga-spiller i 2004 og 2005. Dette her kan jo bli noe tilsvarende. Vi ser på hjørnesparket. Inn fra Dotskal. Duell på første stolpe. Den klareres fra Jarl André Storbekk. Skåret i to kamper på rad. Veldig viktig for spenningen i tippeligaen. 1-1-gålen han satt inn her mot Molde på tampen. Nesten så kan Boa klare å slå den ballen over Razak Nuhu. Gamboa signerte en femårskontrakt med Rosenborg denne uka. Vært meget god på høyre bekken etter at han kom fra FCK. Nix, så han har vært god. Forsterket jo laget kraftig i sommer, Rosenborg. Og de har åpnet dette oppgjøret bra. Duskrein nå over Marienlyst. Der Strømsgodset ikke har tapt denne sesongen. Innlegget mot Pritsa. Taper den duellen mot Madsen. Dette er massivt Rosenborg-trykk. Gamboa. Og så innlegget over alle. Meget positiv åpning av gjestene. Sterk åpning av Rosenborg. Godsa mer enn nok nå med å forsvare seg. Kommer seg ikke ut av egen målgård. Det er jo 21 kamper på rad. Her på eget gress, Strømsgodset uten tap. Siden Molde vant 1-0 her forrige sesong. Juni 2011. Ola Kamara. Spilte gode kamper mot Rosenborg de siste sesongene. Toppet jo det med hat-trick på Lerkendal i sesongens første oppgjør. Den matchen endte 3-3. Fredheim Holm har åpnet bra. Elionossi. Jonas Svensson.
Tore Reginius hatt ryggtrøbbel den siste tiden. Per Werner Rønning. En god venstre fot. Treffer ikke med den passningen mot Dotskal. Ja, litt risikabelt fra Razak Nui. Adam Larsen Farazai med på det. André Madsen. Nu ligger Gamboa riktig plassert. Startet jo overraskende mot Molde uten Peter Kovac. Kom inn på i annen omgang da. Kovac utgjorde en trussel med en gang. I dag store Ungareren med fra start. Det er en av mange tippeligaen som kjemper om å bli toppskårer. Abdi med en fin helflikk. Storflor flår ikke kontroll. Ja, Kovac har rett her mot Høyland. Kommer veldig sent inn i taklingen på Jon Inge Høyland. Helt korrekt frispark det av Tommy Skjerven. En Kovac som var savnet, som du er inne på, mot Molde her, hvor Godse kom ut noe voldsomt fra start for 14 dager siden i den forrige toppkampen, for å kalle det det. Så at Kovac er tilbake og er den frontspilleren, og ikke minst den mannen på innlegg og avslutning som Godse manglet den gangen. Da går det fram til Fredheim Holm. Kamara. Storflor. Kommer Vilsvik. Her blir Storflor. Ja, nok ment som en passning det der. Forsvinner inn til Ørlund. Det var jo flest målgivende passninger i tippeligaen denne sesongen, Øyvind Storflor med sine 10. Vant jo den statistikken også forrige sesong med 12. Viktig spiller for Strøms Godse. Og den høyre sida til Godse, den er veldig sterk. Og det er kanskje det siste momentet vi skal dra opp i forhold til komponeringen som Jønsson har gjort med Tarik her ute til venstre. At han har nok fått med seg det han også, at høyre sida til Godse er står bak veldig mye av det som Godse lager offensivt. Og da trenger han løpskraft og en venstre side som står imot her ute. Ja, Tarik har blant annet vist det på landslaget at han har bra defensiv motor i en kantrolle. Har det. Og Lars-Kristoffer Vilsvik, han kommer til å komme som ei kule her ute til høyre. Da er du avhengig av å ha noen som følger. Det er Rosenborg som har startet kampen best her ute, synes jeg. Det er et tent Rosenborg-lag. Jan Jønsson gjør sine notater. Han tappte to kamper på rad. Hvor egentlig har vært helt med, både mot Molde og Metalist Kharkiv. Ser ut som Daniel Fredheim Holm der har fått beskjed om å ta ut Stefan Johansen når Strømsgodset skal spille opp. Men her klarer de å komme seg framover, og det et meget godt innlegg fra Vilsvik. Det et ekkelt innlegg å forsvare seg mot. Han slår det innlegget hardt mellom bekkfyreren til Rosenborg og Daniel Ørlund. Både Ola Kamara og Anders Konradsen i nærheten av å komme på den. Johansen. Der Reginiussen. Leser spillet.
Konradsen. Ja, Strømskog så litt bedre med nå enn det var I de første minuttene. Det passert 10. Bommer Madsen på oppspillet. Gamboa. Abdi vinner ballen tilbake, men det blir frispark. Litt samme taktikken som vi så Molde gjøre her ute mot Strømsgodset, hvor han prøver å ta bort Stefan Johansen I oppspillsfasen, og lar heller Kim-André Madsen, Jarl-André Storbekk, komme fram med ballen. Stefan Johansen som har en veldig presis venstrefot når han får tid og plass til å styre spillet. Høyland. Går så tøft til. Høyland får fortsette. Svensson. Diskerud. Storbekk har kontroll på løpet til Pritsa. Får ballen unna. Utsolgt på Marienlyst som mot Molde. Prøver 7000 tilskuere. Tarik, det der bra gjort. Setter fart. Han går seg fast I Stefan Johansen. God ball til Kamara som venter på Razak Nuhu. Denne spillet mot Konradsen. Innlegg tidlig. Helverne Rønning. Ja, presset der og sender den til corner. Kovacs ligger og lurer rett bak ryggen på Per Werner Rønning. Prøver å tre den på baksiden av Rønning, da Konradsen. Hvem har ansvaret for Kovacs? Det har Per Werner Rønning. Ølu kommer ut og bokser. Tarek får den unna. Løpsduell her mellom Madsen og Dotskal. Kim-André Madsen har et stort forsprang. 10 mål på Dotskal denne sesongen. Så jo fryktelig nytt ut spissrekka til RBK ved sesongstart, men de har slitt med innfra. Dotskal toppskårer. 4 av målene har han satt inn fra straffemerket. Vilsvik, og så Kamara der. Det ikke noe kraft I den avslutningen. Vi ser tendensen I angrepsspillet til Strømsgodset. Stefan Johansen med sin venstre fot vender ofte ut mot høyre, der hvor Vilsvik har flyttet seg høyt opp. Duell mellom Høyland og Storflor. Vilsvik plukker andre ball, og det Kamara etter en flikk fra Kovacs da, som kommer til en avslutning. Konradsen med fine detaljer, kan komme seg innenfor. Blokkeres av Reginiussen. Ja, Blitza. Gjør det sterkt. Ser vi at Lemussi står og tar seg til det ene beinet. Dotskal. Ja, hva skjedde der med Tarik? Han har tydelige problemer. Ja, han løper og halter og har det ikke gått. Dette taklingen hvor Stefan Johansen tar ballen fra Tarik. Det en tidligere situasjon. Det den han går og sliter med, da, tror jeg. Han løper den av seg. Tidligere Fredrikstad-spilleren. Storbekk. Presist her mot Kovacs. Det ingen bevegelse bak ryggen hans, så det gjør Kovacs litt forundret. Det gjør det. Både Ola Kamara helt ute til venstre må gå I bakrom på oppspillet fra Storbekk. Pleier å vinne de duellene der ganske så greit, Petter Kovacs.
et hjemmelag her som har skåret I 26 av 27 tippeligakamper denne sesongen. Rosenborg har på sin side skåret I 23 kamper på rad mot Strømsgodset. Vi bør få skåring her I kveld. Skal vi ligge? Det som så herlig med kampen nå, Morten, at det to lag som I utgangspunktet nødt til å vinne kampen begge to, så det nytter ikke å holde igjen. Kommer ikke Rosenborg etter. Hansen. Lilsvik har sett et par gode offensive initiativ. Stor flor. Her ligger Rosenborg godt organisert. Ja, fin flikk fra Pritchard til Daniel Fredheim Holm. Ja, og det frispark I meget god posisjon. Egentlig maks ut av den kontringen Fredheim Holm, for den blir veldig alene han og Rade Pritcha mot 4-5 godsespillere. Så når han får frispark der, så kan Rosenborg komme opp, og med Per Werner Rønning, Jon Inge Høyland inne I laget sitt, så det et godt dødballmannskap Rosenborg liner opp. Ja, vi har sett mange av disse frisparkene her, når det blir slått på mål. Så det meget farlig. Liten retningsforandring. Og ballen går inn. Bruker lang tid. Madsen går ut av muren. Dotschka. Oi, oi, oi! Det en kjemperetning Adam Larsen på Rassai. Via tverliggerne ut, og Rosenborg får den første store sjansen. Og han får ordentlig trøkk I skuddet sitt, Borek Dotschka. Klinker til. Det en bra redning av Kvarasai. Får hånda på den, og fisterne opp I tverliggeren. Her, ut fra Kovac. Får vi se. Ja, det nesten for Rade Pritcha. Kommer den lange ballen. Kamara. Skal ha frispark og får frispark der nede. Men det en stor mulighet han får her, Rade Pritcha. Han blir hedda gjennom av Daniel Fredheim Holm. Viktig inngripen av Jarl-André Storbekk. Banens beste spiller skal kåres også I kveld. Det dere der hjemme som avgjør sin HLB, pluss draktnummer til 1984. Kan bli Tarek Elionussi. Kan bli Jonas Svensson, som ikke får frispark. Bra gjort igjen av Konradsen, som har startet denne kampen strålende.
Fredheim og Holm fortsetter å nærmest fotfølge Stefan Johansen. Det Kim André Madsen og Jarl André Storbekk, og spesielt Madsen ser ut som skal få lov å få ballen i oppspillfasen her bak hos Godse. Og så isolerer de Stefan Johansen og i noe grad også faktisk Jarl André Storbekk. De har andre oppspillsvarianter også, som den der. Rett til Konradsen, som ikke får noe ut av den. Det en ny hverdag det. Strømsgodset har blitt et topplag, og motstanderen kommer til Drammen og tar klart hensyn til hvordan de spiller. Det det. Det så vi ganske tydelig når Molde var her for to uker siden også. Ole Gunnar Solskjær uttalte etter kampen at han var godt fornøyd med ett poeng i Drammen. Tross for at de hadde tre i lomma lenge, ett poeng hjelper disse to lagene lite i øyeblikket. Nuhu kommer seg til linja, innlegget bra, der Kovac! Og så Abdi stoppes av Mix. Fredheim Holm. Jeg synes det herlig tempo i kampen, Morten. Det en god fotballkamp vi ser her ute. To lag som ordentlig tent, og det går unna. Se på Kovac, hvor sterk han i duellen mot Per Werner Rønning. Jeg trodde nesten ikke sine egne øyne. Peter Kovac, han satt inn den avgjørende goalen langt inne på overtid, borte mot Haugesund. Står med 11 fulltreffere. Vilsvik tørker ballen i Rory Delap-stil. Vi ser om han kan kaste like langt som Stoke-spilleren. Han gjør ikke det, men han kommer til hjørnet av femmeteren. Skade på Mohamed Keita. Strømsgodset oppgjøret mot Molde. Har et offensivt alternativ mindre da. Ja, bra lest av Gamboa. Han mister ballen. Han har lagt lista bra her også Tommy Skjerven. Ofte tolererer en del. Mye tyder på det i hvert fall hvis vi ser på statistikken hans denne sesongen. Ikke vist ut noen spillere på de 16 kampene han har dømt. Og kun blåst to straffer. Svein-Erik Edvardsen som har blåst flest tippeliga-kamper denne sesongen. 7 straffer på 19 kamper og 4 røde. Forløpig så har Skjerven. God kontroll. Ser Rosenborg tilbake med samtlige spillere. Storflor skal servere. Nei, det for dårlig. Fredheim Holm, det en bra ball mot Elionussi. Tar det den på brystet. Kan legge støtte til Pritza, eller skal finne på noe på egen hånd. Han gjør det siste, men avslutningen rett på Adam Larsen. Strålende igangsetting av Daniel Ølund. Fredheim Holm finner Tariq Elionussi. Nøler litt før han legger han til høyre beinet sitt. Rett på Larsen Kvarasai. Kunne i en tidlig fase brukt Rade Pritza.
Men særlig mer direkte enn som så det vanskelig å være. Fra egen keeper og til avslutning. En passning det fra fredag morgen. Det langt unna. Langt unna, men han har jo vist tidligere i år, Stefan Johansen, at den venstre foten ordentlig trøkk i. Framover skriker Ronny Deila. Kamara får den videre. Der Reginiussen. Jages av Kovac. Og her stopperen ut av leddet sitt. Fordel av ballen. Kyrre Skjerve. Strøker ball fra Konradsen. God jobb av Peter Kovac som inne foran mål. Bare sekunder etterpå. Det et tungt returløp han gjør, for så å tverrvende og storme inn foran Daniel Ølund. Men innlegget ikke presist denne gangen. Adam Larsen Karasar ser opp, planter den på lissa til Nuhu. Konradsen. Se Storflor og Kamara nå har byttet side. Ser etter alternativer. Finner Storflor. Nuhu blir liggende bak denne gangen. Og så Kovac. Ja, prøver å dra seg fri. Stemmer ikke for RBK i øyeblikket. Johansen. Og nå kommer Nuhu. I 200. Innlegget. Rett på Reginiussen. Ser vi et strømskotselag som har skrudd opp tempo litt, Tor Ole? Ja, så Rosen skal ta med innlegget først. Gjort noen stygge passningsfeil inne sentralt på midten der Rosenborg nå, siste perioden som gir Godse noen feite overganger. Først Diskerud og så Jonas Svensson. Men det et Godse-lag som jobber seg sakte men sikkert i føringa i denne kampen. Uten at vi får de helt store målsjansene enda. Hadde noen store triumfer her på 90-tallet. Rosenborg, da var det veldig stor avstand mellom disse klubbene. Pritsa, kan han få med seg det? Vant til blant annet 7-0 her i 1994. Husker cupfinalen i 91, da var det Strømsgodset som vant 3-2. Vilsvik i posisjon, men Konradsen velger å prøve å brodere seg gjennom i midten. Ordentlig trøkk i gjenvinningene til Strømsgodset i øyeblikket. De får veldig lite tid på seg der inne sentralt Rosenborg til å sette i gang spill. Det en av
flere viktige momenter i spillestil til Strømsgodset det når de først der oppe og mister ballen så svermer de ordentlig rundt ballfører for å vinne kjapt tilbake. Ja, ser armene fra Jarl André Storbekk i ryggen på Rade Pritsa. Rosenborg slår en god del langt her i begynnelsen av kampen mot en Rade Pritsa som har vært i mange tøffe dueller både mot Storbekk og Kim André Madsen. Dette fra Dockskals gode side, om vi kan si det sånn. Han får skrudd ballen på mål. Vi så hvor farlig det ble i sted. Litt dårligere posisjon her. Det kan bli farlig igjen. Vi ser en bra stått, og der Kovacs viktig for Strømsgodset. Og Karasai får den ut til innkast. Det presisjon og kraft i de frisparkene fra Borek Dockskal. Ja, det en ny strålende levering av sjekkeren. Ser vi hvor viktig Kovacs begge veier. Det vanskelig for keeper i de situasjonene der. Adam Larsen Karasai må nesten bare stå der og håpe på at noen renser den unna. Farlig om han beveger seg ut i feltet og bommer. Gamboa lemper. Opp. Hvor lander den? Hos Jarl André Storbekk. Vilsvik stressa. Og vi ser et veldig direkte Rosenborg-lag i angrep i øyeblikket. Vi gjør det. Det mye lange oppspill, og det direkte, som du sier, med få touch og få passninger framover i banen når muligheten byr seg. Kommer Ola Kamara. Stoppes enkelt av Reginiussen. Skåret jo her i 1-1 oppgjøret i 2010, Ola Kamara. Roar Strand da med RBKs goal. Abdi. Razak Muhu. Dette veldig bra spill. Kan innlegget komme. Tofotsfinte. Og så blir det litt trangt. Den faktisk ikke over streken. Stefan Johansen. Styrer midtbaneleddet til Strømsgodset sammen med Konradsen. Rosenborg seg brukbart ut bakfra, men oppspillet for upresist fra Mix. Nuhu, rekker han det nå? Ja, får han corner, ja. Høyere og høyere i banen etter hvert her, Razak Nuhu. Det en dødball som skal åpne opp kampen. Stor flor. Høyland gjør en bra jobb på første stolpe. Og så det Stefan Johansen. Skuddhål, en endre retning av Ølund. Der har hun flaks! Han ligger nede og får nærmest ballen i fanget. En artig situasjon. Og venstrefoten til Stefan Johansen. Det tredje gangen vi ser den presentert i kveld. Hvis den går en meter lengre til høyre, Daniel Ølund, så du sjanseløs. Fredheim Holm på motsatt side. Utfordrer Storbekk. Den kan ikke Fredheim Holm ta. Helt riktig. Han skjønner at han i offside. Men kampen lever fra den ene siden til den andre. To lag som vil fram og score. Herlig nerve i oppgjøret på Marienlyst. Her frisparket til Dockskal igjen, som Larsen Kvarasai mesterlig får venstrearmen sin på og fister til corner via tverligger. Og
Det blir mer og mer ballinnehav på Strømsgodset. De liker å styre kampene på eget gress. I ferd med å få et lite overtak. CP-verne Rønning har vært meget god i nærkampspillet mot Peter Kovac. Han veldig tett på Kovac med alle innleggssituasjoner av Per Verne Rønning. Så langt har han hatt god kontroll på ungareren der inne foran eget mål. I morgen på TV 2 Zebra Sogndal mot Vålerenga, etterfølt av matchball mandag. Ser vi igjen i gangsettingene til Rosenborg, ut til Gamboa som slår den lange opp mot Radeprica. Setter Strømsgodset i gang, selv om både Fredag Målen og Radeprica står oppe og presser høyt. Og her kommer Tarek Ilanussi etter. Er dette smart å rulle? Det i hvert fall på små marginer at de setter i gang der med tre Rosenborg-spillere som jager ball. Gevinsten får du først når du får spilt av det første høye presseleddet. Men Rosenborg har vært flinke, synes jeg, så langt i kampen. Er aggressive og har gjort jobben bra. Men det klart at det høye presset der, det koster krefter for Rosenborg. Vi ser hvor lenge de orker å opprettholde det. Storflor, ja, det bra til Abdi. Her han alternativer inne. Kamara kommer ikke til avslutning. Det kan Storflor gjøre fra 16 meter. Mix kommer seg på riktig side. Rosenborg fortsetter å la Kim André Madsen få komme fram sånn som her ute. Jeg synes han har taklet det veldig bra, Kim André Madsen, i denne kampen mot Molde for 14 dager siden. Gjorde han ikke det. Da slo han bort veldig mye på vei framover. I dag har han treffet mer. Og venstre sida til Godset er ordentlig i gang i kampen. Skjedd mye der ute nå siste perioden. Jostein Flo ser det som han niter situasjonen Strømsgodset er i. Ja, hvis du er involvert i Drammens fotball og ikke nyter en kveld som dette her, da kan man begynne å lure. Det er en herlig atmosfære, herlig stemning her ute. Målene ute blir så langt. Dette bra spill. Vilsvik, ja, så treffer han ryggen til Ola Kamara. Det vilje til å gå framover. Ikke sett Vilsvik så ofte framover som vi kanskje hadde forventet eller har sett i tidligere kamper her ute. Og det har med forhåndsplanleggingen til Rosenborg å gjøre det. Banens beste, dere der hjemme avgjør, H eller B. Just draktnummer, så er dere med. Ny brytekamp mellom Rønning og Kovac. Selv om Strømsgodset har hatt ball mye siste tiden, synes jeg Rosenborg har forsvart seg veldig bra. De har forsvart seg godt. De har også vært vasse på kontringene. Her kan Godset få en god overgang. Abdi tester skuddfoten. Det en svak avslutning. Svak avslutning, men fint forarbeid. Hvor han setter opp seg selv i en bra skuddposisjon, Abdi Ibrahim. Se på den venstre-høyre finta. Virginiussen henger ikke med, men skuddet er for dårlig.
Og en av mange spillere som har gått veien via Manchester City på utlån hit til Strømsgodset. Hatt veldig bra nytte av det samarbeidet. Klubben fra Drammen. Madsen på vei fremover. Treffer med passningen til Storflor. Innlegget ut fra Rønning, rett til Abdi. Ja, det havner Storbekk på feil side av Rade Pritsa. Igjen en frispark. Sterkt gjort er det også av svensken når han holder Storbekk unna seg der. Nesten så han vender den bort, men da må Storbekk holde den igjen for ikke å få skikkelig trøbbel. Han velger ikke å flytte over Dotskal denne gangen. I stedet er det Tarek Elionussi som skal servere. Ser, det ikke like bra slått, for mye luft under ballen, og det mye lettere for forsvaret å hedde ballen unna. Ja. Men her det frispark I brukbar posisjon, og nå tror jeg Dotskal tar ansvaret selv. Blåser på en hens da, på Stefan Johansen, som ute med høyre hånda si, så det går an å forsvare den tunge skjerven. Herfra det selvfølgelig mulig å score. Husker Rade Pritsa var vel mot Ålesund for noen sesonger siden og hadde en helt vill suser fra det holdet her. Nå kan være en passende anledning til å ta fram noe tilsvarende Rade Pritsa. Treffer ikke like godt. Hadde retning mot mål riktig nok. Så ser vi at Mikkel Liskerud velger å ta innkastet der I stedet for å sette I gang. Svensson, her han god tid til å sikte med innlegget. Få press av Stefan Johansen. Diskerud, og så får han en liten retningsforandring på den ballen, Jarl-André Storbekk. Elionussi. Ut fra Madsen, og her Diskerud, og så det en retningsforandring til hjørnespark. Ja. Har et godt tilslag, Mikkel Diskerud. Ja, han har det, men han treffer ikke spesielt godt, og det synd for Diskerud sin del, for det 18 meter. Og det nære på at Jarl-André Storbekk styrer den på mål. Bra Rosenborg-periode nå før pause. Kamara vinner I lufta. Vi ser om Strømsgodset kan kontre inn 1-0 I det klokka tikker mot 44 minutter. Passningen blir for svak. Gamboa leser spillet. Det et herlig trøkk I overgangsforsøket til Strømsgodset. Det full spiker på 4-5 mann når de kjører fremover. Vilsvik. Ja, Ølund! Det godt keeperspill. Ja, det nesten perfekt slått av Lars-Kristoffer Vilsvik det innlegget, men Kovacs rekker ikke fram. Storflor. Flinke Stefan Johansen til. Kovacs kommer fra offside.
Jeg synes Rosenborg har hatt sine beste perioder når de har hatt dødballer for å lage trykk og vinne igjen i neste trekk. Da har de satt Strømsgods under press. Det og når de slår langt mot Rade Prica, første og andre duell, og det å trøkke etter og holde ballen der oppe, helt enig, Morten. Jeg synes det har vært en herlig første gang. Hvordan vil du oppsummere de første 45, Tor Ole? Tight, mye dueller, tøff fotballkamp, men, og et veldig, veldig høyt tempo i perioder. Et Rosenborg-lag som forsvarte seg godt og som hadde forberedt seg godt til kampen, tok bort veldig mye av brodden i høyre siden til Strømsgodset spesielt, og gjorde den jobben strålende, veldig direkte når de angriper, og jeg teller en stor målsjans til Rosenborg, ingen store sjanser og muligheter for Godset, selv om de kom seg veldig utover i omgangen. Jeg pleier å sitte med en brukbar følelse, eller i hvert fall aning hvilken vei kampene skal ta, men her må jeg innrømme at jeg er usikker etter de første 45, Tor Ole, hvilken vei dette her skal ende. Når vi åpnes opp, uavgjort, er jo ikke bra for noen av lagene. Nei, vi snakket litt om det her i pausen, at det er ingen som kan safe inn noe som helst her. Her må kampen åpne seg etter hvert utover i omgangen, det tror jeg også vi kommer til å få se, men hvem som åpner seg først, en scoring her i hvert fall, Morten, vil jo sette fyr på dette oppgjøret, det er ingen som helst tvil om. Vi så jo at Rosenborg også slo uvanlig mye langt i første omgang. Både dødballene og passningene mot etablert forsvar var mye langt og mye dueller og mye annen ball. Lyktes for så vidt bra og fikk et bra trøkk ut av det Rosenborg i første omgang. Kommer Kamara. Abdi. Konradsen, blant Strømsgodsets beste i første omgang, Vilsvik. Kommer seg innenfor Vilsvik. Konradsen stoppes av Svensson. Skjerven ser han fordelen, velger å blåse. Ja, han velger å blåse, og så er spørsmålet om han allikevel skulle ha latt Rosenborg få kjøre overgangen sin. 2-1, Dortskal og Gamboa mot Nuhu, men ok. Den videre til Konradsen, tar med Mixman løpetur. Kamara mot Gamboa. Muhu. Reginiussen og Per Werner Rønning. Forsvart målet til Daniel Ørlund. Meget bra på innleggssituasjoner så langt. Og spesielt Per Werner Rønning har hatt mange tøffe, tighte dueller med Peter Kovacs der inne, kan man jo stille seg spørsmålet om med en Strandberg i posisjon til å starte kampen, om det hadde vært et bedre trekk. Jeg synes jo at det å få Per Werner Rønning inn i de duellene der har vært viktig for Rosenborg i den kampen her. Vi ser Strømsgodset-spillerne hele tiden å bruke tjuvtriks i duellspillet mot Rade Prica. Dortskal, Prica, han prøver å legge igjen med hæren. Sandnes borte, Stabæk hjemme i siste runde, det er programmet for Strømsgodset. Rosenborg med Fredrikstad hjemme, Hønefoss borte. Mye blir ødelagt hvis de klarer å spille uavgjort her. Så er det alltid selvfølgelig en vurdering av hvor mye risiko du skal ta da, for å få
skapt den ene viktige målsjansen som kan gi deg skåringa. Samtidig som hvis du blotter deg og sender deg går for mye folk, så smeller det andre veien. Den vurderingen som begge trenere står med på sidelinja her nå. Tredje er Mohm, Dotskal kombinerer fint. Kommer også Gamboa. Selv om han er hurtig, så kan han ikke rekke den. Det blir spennende å se hvem av trenerne som eventuelt gjør det første bytte også. Strømskog som vil spille seg ut bakfra, klarere. Johansen presis til Nuhu. Kamara. Her en hissig Reginiusen i ryggen. Få corneren, Ola Kamara. Og vi ser med en gang Strømsgodset klarer å spille av det høye presset til Rosenborg, så åpner det seg store rom. Spiller mot sine egne fans nå, Strømsgodset. Storflor, lav corner. Prøver å forlenge den, Vilsvik. Inn igjen fra Storflor. Denne gangen treffer han Pritsa. Det har ikke vært vanlig kvalitet på innleggene og dødballene til Storflor så langt i oppgjøret. Elionor C. Offside på Gamboa. Det er et langt sugende løp han gjør, Christian Gamboa, men passningen fra Elionor kommer litt sent. Da er han i offside Costa Ricana. Enig med deg, Øyvind. Nei, Morten, i at Øyvind Storflors servering ikke har vært av vanlig merke, samtidig som de to midtstoppere inne foran målet til Øli nå har vært vonde å komme seg fri fra. Nå er det Strømsgodset som skal gjøre det første bytte. Diomande som gjør seg klar der. Her har Kamara plass. Løpeball på Kovac. Det er normalt ikke det helt store. Da har forsvarsjobb igjen av Per Werner Rønning som kommer seg inn foran ungareren. Det jobber steinart øyeblikket, Petter Kovac. Pritsa. God takling fra Kimmer-André Madsen. Johansen finner Storflor. Og her. Abdi Reginiussen setter inn takling. Vi ser spillerne får dårlig tid med ballen her. Et resultat av to aggressive, gode fotballag som ikke slipper løs fra hverandre. Det er tight og det er dårlig tid, som du sier, rundt ballfører hele tiden. Har en følelse av at det kommer til å løsne opp mer og mer utover i kampen da.
Gamboa på lette ben. Kommer til innlegg. Beinet sunnet av Kim André Madsen. Her er Boateng som skal inn, unggutten fra Ghana. Tar ut Storflor, som ikke har hatt sin beste dag. Inn med Bismarck Ajay Boateng, bedre kjent som Mama. Vi ser hva 18-åringen fra Ghana, også han på lån fra Manchester City kan få til her. Er dette et smart grep av Ronny Deila? Tar ut en av sine mest rutinerte spillere. Ja, og setter Boateng da rett inn sentralt på midten i Stefan Johansens sentrale midtbanerolle. Så skal da Stefan Johansen, ser ut som i hvert fall, kle en kant eller indreløperrolle. Vi får se hvem av Abdi og han som kler den. Fotballsjef Nils Janssen ser det hele fra tribuneplass. Slurver Gamboa med mottaket. Ja, interessant trekk dette her av Ronny Deila. Bare spilt 275 minutter med tippeligafotball tidligere i sesongen. Boateng er jo et kjempetalent. Oi, Kim André Madsen rett til Rade Pritsa. Vinner Konradsen ballen tilbake, og så slurver Razak Mu. Er nerver som spiller guttene fra Drammen et lite puss her nå. Det er langt mellom finspillet og de store målsjansene. Det har blitt en stillingskrig. Johansen tar innkastet hurtig. Når får vi se en Steffen Iversen for Rosenborg? Her ser vi igjen, når det gjøres tekniske feil hos begge lag. Erik Hoftun og talentspeider hos Rosenborg, Stig Torbjørnsen. Det er nok mange i Molde håper at dette resultatet her står seg. Det er ingen som helst tvil om. Pritsa. Ah, så får den i beina på Diskerud. Her er det plass for Konradsen. Kamara stikker. Og så blir han hektet opp av Svensson. Jonas Svensson er en skikkelig vaktbikkje i den type situasjoner hvor han dreper overgangen til Strømsgodset. Han gjør en ikke alltid like synlig jobb i det defensive, Jonas Svensson, men han gjør mye av grovjobben der. Viktig måten han stopper Konradsen på. Dødball fra Stefan Johansen. Svensson er på den. Bra mottak på brystet av Diskerud. Det er Boateng som gjør det samme motsatt vei. Stopper overgangen til Mikkel Diskerud. Pritsa, det er en god stuss. Vilsvik faller av, sikrer godt bak duellen.
Det er en slags 4-4-1-1-formasjon Strømsgodset har lagt om til, da, med å holde igjen Konradsen litt grann mer sentralt, og en Abdi Ibrahim som ligger oppe tett opp mot Peter Kovacs. Stefan Johansen her ute til venstre. Kan være et svar på Rosenborgs defensive taktikk med å ta bort Stefan Johansen i oppspillsfasen og heller få en Boateng da, som kan bli mer synlig og få mer ball der inne. Men Fredheim Holm fortsetter han å fotfølge det dype ankeret. Her har vi Stefan Johansen med fremskudd posisjon. Og så er det plass for Nuu på kanten. Men Abdi velger å gå selv. Ølund redder corneren. Kommer et langt innkast igjen. Ser Skjerven og knuffing inne foran Ølund. Det er dristig av Strømsgodset, står igjen 1 mot 1 med Kim André Madsen mot Rade Prica her framme. Får de involvert Prica tidlig der oppe, så er det 1 mot 1 situasjon. Kanskje også grunnen til at Stefan Johansen ikke tar noen sjanser i returrommet, bare banker den utover linja. Slik at hjemmelaget får spillerne sine på riktig side. Men nå har vi passert timen, Tor Ole. Vi må snart se litt større risiko, den ene eller den andre veien. Dette er jo utrolig spennende. Ja, det er det. Kampen i andre omgangen ligner helt på første. Slurver innbytter Boateng. Rosenborg fortsetter med det samme 11. Har en Selnes på benken. Har spisskompetanse med sin venstre fot. Har en Shibike. Kan drille alle på en god dag. Så har du selvfølgelig hodestyrken til Steffen Iversen. Kamara. Rosenborg flink til å låse av alternativene. Nuhu. Kamara. Mister Diskerud rett utenfor egen 16 meter. Stefan Johansen. Ja, her ute er det plass for Vilsvik. Nana, det er en bra passning. Også Vilsvik. Innlegger rett på Høyland. Veldig presis passning det av Boateng ut der på Lars Kristoffer Vilsvik, som vi har sett sjeldent lite av offensivt i kveld. De lange innkastene har ikke gitt noen uttelling. Får jo duellen veldig langt unna mål. Den kommer ganske langt her, så er det to Rosenborg-spillere først på den, i returrommet da. Stefan Johansen, den er bra retning, her kan Rosenborg kontre ved Boris Doskal. Vi er 3-2, Prica går ut til høyre, så kommer det litt dårlig ball. Prica velger å gjøre, han avslutter, oi, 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 for en suser! Avrade Prica, han vender opp, og så klinker han til med venstre fot. Sesongens 10. scoring for Rade Prica. Kontringen så ut å ebbe ut i ingenting. Så tar kveldens kaptein ansvar. Skulle akkurat til å si det at Borek Dorskal slår den passningen alt for tidlig. Men det må vi bare trekke tilbake, for der dukker den gamle toppskåren, skal vi kalle den for det. Rade Prica opp, og hvordan han fyrer med venstre foten sin. Her er overgangen, og her er Borek Dorskal full fart framover. Vi snakket om 2-2, 1-1 situasjonen bak. Her er Prica, legger til rette for venstre fot. Pang! Han er borti den, Adam Larsen Kvarasei, men han klarer ikke å styre den utenfor stolpen.
Og hvilken viktig scoring det er for Rade Prica og Rosenborg! Ja, han har armen på den, Adam Larsen Karasai. Hadde en fantomredning i første omgang på frisparket fra Borek Dorskal. Når du får den i reprise, så er spørsmålet om ikke Larsen Karasai skal ta den, Marte. Det er hardt, ja vel, men han klarer ikke å strekke ut høyrearmen sin når han prøver å ta den. Matchvinner her i 2009, Rade Prica. Har vært veldig fokusert på i duellene i hele kveld, Rade Prica. Da kom gollen. Det kan være en bra mål, og her er Ola Kamara, og så er det 1-1. Strømsgodset slår tilbake direkte, og nå får vi det. Fyrverkeri, alle hadde åpnet på på forhånd. Hattrick mot Rosenborg på Lerkendal. Jeg sa det før kampen, du gjorde det. Ola Kamara mot Rosenborg. Der er han mannen, og så han opp i 10 mål. Og med høyre foten så klarer faktisk Rajak Nuhu å spille gjennom Ola Kamara. Det er det ikke så ofte vi ser. Men Jon Inge Høyland, bak ryggen din skjer det ting. Du står bare og ser på ballen og mister fullstendig kontroll på Ola Kamara, som sniker seg inn bak ryggen. Og breisier den forbi Daniel Ølund, og da tar kampen på Marienlyst fullstendig fyr. Han har jo god tid der. Ola Kamara, ser nesten ut som han rekker å tenke, så jeg klinker til med rista eller bruker breisida, og setter den veldig kontrollert. Han tok det fyr, og her kommer Vilsvik med litt for lang berøring. Men det er jo en klassisk ballwatching-feil av Jon Inge Høyland, som er fryktelig dårlig orientert når den passningen kommer ifra Nuhu. Der med høyre foten. Kamara skal jo ikke få snike seg inn så enkelt bak ryggen. Men vi får takke og bukke og glede oss over at denne kampen lever til de grader. Og det er lenge igjen. Akkurat igjen så er det fordel Molde når det står 1-1. Ja, vi har hatt noen herlig dramatiske sesongavslutninger i Tippeligaen. Rosenborg seriemester på målforskjell i 2004. Flere skårede mål enn Vålerenga. Jeg husker 2005, med drama til siste runde. Vålerenga ble mestre til slutt. Stem på banens beste spiller. Send H eller B pluss draktnummer til 1984. Kovac, og vinner han en duell. Og her Stefan Johansen! Vi ser hva de prøver på. Han er på jakt etter et kremmerus. Ja, han er det. Han er på jakt etter å ta den ballen før han spretter i bakken. Og Stefan Johansen, han girer om, men når ikke fram. Og blir bare da en feiltreff. Her kommer Abdi. Nå har åpnet seg opp. Kovac mot Reginiussen. Kovac krangler seg forbi, men så sikter teknikken. Ja, han er totalt i ubalanse, ungareren, når han fyrer med venstre. Men for en intensitet, for en vilje det er i det han gjør. Drar av Reginiussen, men klarer ikke å stokke beina ordentlig når han skal fyre.
presis fra Larsen Karasai til Vilsvik. Tar ned den på brystet og vender opp. Plutselig er det større rom å spille for Strømsgodset. Her Ola Kamara på 16 meter. En fantastisk blokkering av Per Werner Rønning. Kaster seg ned der som en hockeybøkk. Johansen. Og så Kovars helt fri. Rønning blokkerer igjen. Nå er det en voldsom trykk fra hjemmelaget. Nuhu, Kamara. Da kan kontringene komme for Rosenborg. Og Daniel Fredheim Holm får frispark. Og her så vi stopperspill à la John Terry fra Per Werner Rønning. For noen blokkeringer. Og for noen gjenvinninger Strømsgodset har høyt oppe i banen. Dette er den andre blokkeringen til Per Werner Rønning. Den andre, eller unnskyld, den første. Enda mer spektakulær. Offrer seg ordentlig Per Werner Rønning i de to duellene. Ja, den går til corner. Om ikke Karasai er på pletten, og det er han. Og her kommer Steffen Iversen. Strømsgodset fortsetter å spille i gang på veldig små marginer der bak. Det er nære på igjen det at Rosenborg straffer dem og får en feit overgang. Hvem skal ut? Iversen skal inn. Det var spekulert i at han skulle spille midtstopper før kampen. Det tror jeg ikke han skal nå. Han tar ut Tarik. Ny målløs kamp av landslagsmannen, og inn kommer Steffen Iversen. 98 tippeligamål står han med. Siden 2004, comebacket i norsk fotball, har han skåret 6 ganger mot Strømsgodset. En av Iversens favorittmotstandere. Og nå blir det mer luftstyrke på topp. De har slitt med Pritsa. Hvordan skal de håndtere denne mannen, Steffen Iversen? Da går jo Daniel Fredheim Holm ut venstre kant, og Steffen Iversen spiss nummer 2 sammen med Rade Pritsa. Det blir trøkk av det der fremme. Hvis de fortsetter å spille på samme måten, Rosenborg, som de har gjort frem til nå. Ja, vi var på Madderud for noen måneder siden. Iversen kom fra benken, og den er vel for løs. Er det først på den der, Rade Pritsa? Det er målet. Er åpent, og du setter ballen opp på tribunen. En grov forsvarsfeil, men Rade Pritsa svikter. Og der, Jarl André Storbekk, der skal du være glad. Se hvordan han prøver å hedde den tilbake. Rade Pritsa får tak i ballen. Litt i ubalanse er han vel da, når han prøver å sette den med venstre foten. For en mulighet for Pritsa. Adam Larsen er på halvdistans og nå trekker seg helt bevisst for å ikke bli utvist. Han får presset Pritsa litt vekk fra mål. Ja, det tror jeg er feil. Det må være blå ball. Det må være blå ball, helt enig. Det var det mange andre som mente også. Men for en gjenvinning, viktig gjenvinning det er av Stefan Johansen da. Iversen har lykkes med sine første involveringer. Pritsa lager trøbbel for Madsen. Boateng, fin ball til Kamara. Holder Mix unna. Sterk i kroppen, Ola Kamara. Virkelig spilt seg opp etter pause. Vilsvik mot Høyland, en mot en. Vilsvik. Ja, prøver han på et skudd, gjør vel det. Spørs det om ikke han prøver. Her er vi tilbake, tror jeg. Her er vi tilbake.
boksen gikk i svart. Og den slutter å lyse. Det betyr at det ikke noe lyd. Kanskje deilig for dere der hjemme å få litt fred. Helt sikkert. Dette bra spill. Vilsvik. Stefan Johansen kan legge den over på venstre foten. Skjønner jo det. Jonas Svensson blokkerer, men den går til hjørnespark. Borek Dortskal, så det jo riktig dømt til av Tommy Skjerve. Her Kovac, høye, støymål! Peter Kovac skårer for Strømsgodse! Endelig river han seg løs fra Per Werner Rønning. Og der han med pannebrasken, og Strømsgodse her i føringen! Og vi har skrytt sånn av Per Werner Rønning hele kvelden. Han har vært rå mot Peter Kovacs i de aller, aller fleste hodeduellene. Men her ungareren rimelig upresset når han henter den uttak bak for Daniel Ølund. Ser det kontakt, men han river seg løs. Får det lille rommet han trenger og treffer helt nede ved stolperota. Ja. Ølund kommer seg ikke ned dit. Nei, og Rosenborg har ingen heller på bakerste stolpe som kunne ha stoppet den headingen. Og da Strømsgodse poenget bak Molde. Rosenborg i ferd med å bli hektet av. Det heftige diskusjoner her nede hos assistent dommer. Jan Jønsson misfornøyd med... Ja, mener at jeg sperrer på keeper. Han uenig i den corneren det ble skåret fra. Dorskal var involvert, det var han som blokkerte. Jeg synes den ser helt riktig ut, at det corner. Jeg tror ikke det det de reagerer på. Jeg ser Daniel Ølund misfornøyd han også, så har muligens noe med det som skjer inne foran Ølund å gjøre. Ut med Abdi og inn med rutinerte Lars Iverstrand. Friske bein i midtbaneleddet. Da kan Rosenborg svare. De hadde sin gylne mulighet ved Rade Pritsa etter at Jarl-André Storbekk gjorde feil. Nå er det de. Som må jage. Dødballene var gode i første omgang, spesielt de fra Borek Dortskal. Og tar en hurtig, det henger ikke Strømsgodse med på. Her slås den inn, og så... Spill videre, sier Skjerven. Pritsa. Og så det Vilsvik. Med tungt returløp for Rade Pritsa, og så river han Vilsvik ned. Det må bli gult kort, og det betyr at Rade Pritsa må zone karantene i neste kamp. Han står med fire gule. Dette det femte, og det jo soleklart. Men det ikke det Rosenborg trenger her i serieinnspurten. Flere suspensjoner. Det litt klønete, synes jeg, av Rade Pritsa, for der Rosenborg i brukbar balanse. Til tross for at de får en overgang i Strømsgodse, så Vilsvik rimelig alene når han setter full fart på. Han blir... viktig det for Rosenborg. Avgjørende det at de ikke får med seg Pritsa da i neste match. Stefan Johansen. Lett for Ølund. Muhu med denne herlige målgivende passningen til Kamara. Her roter han det til, og det nesten at Dortskal finner Iversen. Ja, det veldig nære på at han trer igjennom Steffen Iversen.
Vi skal se på målet til Petr Kovac. Ja, selvfølgelig. Jeg mener at Nuhu inne foran keeper der er i offside. Ser du det? Ja, jeg ser det. Samtidig som jeg ser at det er en Rosenborg-spiller som går ut fra første stolpe. Og er spørsmålet om Nuhu er på innsida av han når headinga går. Ja, men spørste også om han påvirker, forstyrrer Ølund så mye at det skal blåses. Det er alltid en vurderingssak. Ut med Razak Nuhu og inn med Monir Amod. Og Jan Jønsson er i diskusjon her ute med Tommy Skjerven. Ja, kommer til å bli en scoring som blir diskutert. Den står på tavla. Og der står det 2-1 til Strømsgodset. Nå må Rosenborg framover. Ja, herlig vending av Konradsen. Kovac. Lars-Iver Strand. Ola Kamara. Ja, det er ikke noe dårlig forsøk. Den ballen får en veldig merkelig bane. Den dupper veldig. Kjapt ned igjen. Ser ut som han skal gå over mål, men dupper kjapt igjen. Det skuddet fra Kamara. Ikke langt utenfor det. Hvordan spiller Strømsgodset nå? Gjør de noen grep i forhold til hva Rosenborg kommer med, eller kjører de bare på som vanlig? Ja, de har jo gjort den endringen at Hamoud, som er mer defensivt orientert enn Nuhu, går inn på venstre bekk. I tillegg da til at Lars-Iver Strand går inn i rolla til Abdi Ibrahim. Det er en 4-4-1-1. Det er den samme formasjonen som de har hatt hele andre omgang, Strømsgodset. Ja, hva gjør Rosenborg? Skal de sette inn på en Chibike? Skal de ta ut en forsvarsspiller? Kjøre med en ekstra spiss? Tre mann bak Jan Jønsson. Nå må du ta grep. Hvis ikke, så er sesongen snart over. Da vil det bare være to lag igjen. Her er Pritsa. Han kan endre på det. Chibike. Er det svaret? Ja. Cirka 10 minutter igjen, da. 7 pluss tillegg. Ja, de har bra med tid fortsatt, Rosenborg, til å komme tilbake i kampen. Men det er klart, de skal ha to skåringer her. Det er jo det det gjelder for å kunne snu dette til 3 poeng. Ja, de som er ordentlig gamle. Vi snakker jo om tilsvarende oppgjør fra 1970. Da Strømsgodset vant 2-0 her mot Rosenborg. Det endte med seriegull til Drammenslaget, klubbens eneste. Her er Stefan Johansen. Ja, langskuddene sitter ikke for Stefan Johansen i kveld, men jeg må si det har vært et bra trekk å flytte den opp i en offensiv posisjon. Og se hvordan han vinner ballen tilbake. Det oser energi av Stefan Johansen. Han har kommet mye mer i ballkontakt her ute til venstre, Stefan Johansen. Han var nok derfor de flyttet han ut, for å få mer kreativ kraft fra den karen offensiv. Her vinner Kovac i lufta. Ja, han fikk jo litt kritikk etter kampen mot Molde. Ronny Deila, fordi han startet med Kovac på benken. I dag har grepene han har gjort underveis fungert bra. Her kommer Lars-Iver Strand. Ja, det er bra, Strand. Og så Kamara, er han først på den, i duell med Gamboa. Gamboa veldig kvikk i beina, god til å forsvare seg. Og Rosenborg kan komme. Daniel Frede er mål. Svensson. Gamboa og Dortskal. Kommer den lange mot Iversen.
Her er Pritsa og Adam Larsen Kvarasai. Kommer til å få se en del av de lange ballene her de siste minuttene mot Iversen og Pritsa. Bra vending igjen av Lars Iverstrand. Skibike står klar for Rosenborg. Her spiller voksen til Boateng. Og her er Lars Iverstrand, all verdens med plass. Stefan Johansen, herlig finte. Og så en god ball. Monir Hamon skal avgjøre dette her. Nei, han setter den høyt over etter et meget godt angrep. Ja, Roma blir større og større for Strømsgodset i overgangsfasen. Fint gjort av Stefan Johansen når han setter opp Hamoud alene med keeper. Blåser den over tverliggeren til Ølund. Får en mulighet til å sette 3-1. Og da kommer bytte i Rosenborg. Ut med Dortskal, inn med Skibike. Ja, hvorfor ikke ta ut en forsvarsspiller og ha dødballfoten til Dortskal utpå der? Jeg er enig i det, Morten. Kunne ha spilt med tre bak, selvfølgelig, og satsa enda friskere offensivt. Vi tar skåringa til Peter Kovacs igjen, og der i det headinga går, så er det ingen offside på Nuhu inne foran Daniel Ølund. Det er vel case closed i forhold til den situasjonen der. Iversen tar ned den. Kommer ikke i avslutningsposisjon, og så er det blåst for offside. Nei, han er nok i offside der når Diskerud prøver å flikke den igjennom. Men det grepet Rosenborg tar, det er i hvert fall å flytte Mikkel Diskerud høyere opp i banen i nærheten av de to spissa. Og her kommer Selnes inn for Mix. Venstrefoten hans kan være med å avgjøre her. Han har spisskompetanse. Den er ute for Peter Kovacs. Etter fotballkampen, nyheter her på kanalen. Men først skal vi ha med oss den dramatiske avslutningen. I morgen er det mer fotball. Sogndal mot Vålerenga på Zebra fra 18.30. Abang Larsen Kvarasai bruker tid nå. Vi skal vinne hele dritten, var vel et uttrykk han brukte for noen uker siden. Nå har de i hvert fall muligheten. Det koker i Drammen. Klokka passerer 89 minutter. Kamara sist på den. Og marginene er små i fotball. Det kan Rade Prica skrive under på. Han var på blank gold og sågar åpent mål i minuttene før Peter Kovacs stanga inn 2-1 for Strømsgodset. Forteller litt om marginene mellom å få muligheten på dette seriegullet. Gamboa vil ha Kovacs lenger unna. Minimum fire tilleggsminutter.
Strand. Det er en bra ball. Ut fra Rønning. Johansen. Han fortsetter å prøve. Fortsetter å fyre. Stefan Johansen har ikke mistet trua enda. Og i Rosenborgs iver etter å gå i angrep, så blir det store høl motsatt vei. Det er ikke noe rart det. Så blir det et gult kort til Konradsen. I faresonen. Det er Stefan Johansen. Han har fire. Og da er det fram med alt luftskytse Rosenborg eier og har for å vinne den første duellen og for å få en situasjon der inne foran Larsen Kvaratskhelia. Ja, ser Ronny Deila står helt ute ved krittet her og vil at laget skal stå høyt i denne situasjonen. Få duellen langt unna mål. Selnes. Der er Kovacs. Timer ikke det riktig. Stefan Johansen. Boateng. Ja, opptrådd med kløkt etter at han kom inn, Boateng. Ja, Stefan Johansen nå løser den. I stedet for å klinke den ballen av gårde og få den i rettur, så klarer han å holde i ballen. Sette opp Boateng, få et innkast. Det er viktig i den type situasjoner, så ikke det bare blir panisk klareringsspill. Her kommer en lang klarering. Reginiusen har blitt igjen oppe. Ja, se på Boateng, vinner i lufta. Hamoud sklir. Chibike stoppes av Stefan Johansen, som er overalt i øyeblikket. Kan Rosenborg få en siste sjanse å hjelpe Molde mot seriegull, eller skal de bli kontret på? Selnes vinner den tilbake. Klarer å holde ballen i spill. Har et godt tilslag. Svinger den inn. Og der er Pritsa! Det er en stor mulighet! Helt upresset der, Radde Pritsa! Ja, det er et herlig slått innlegg av Ole Kristian Selnes. Radde Pritsa er helt upresset når han går opp og header ballen. Men rett i fanget til Adam Larsen Kvaratskhelia. Svever høyt der, Radde Pritsa, men får ikke ballen dit han vil. Ja, det er en viktig avgjørelse i Strømsgodsets favør. Innkast der. Peter Kovacs. Golden hans kan vise seg matchavgjørende. 25% av stemmene. Peter Kovacs, banens beste. Blir det en mulighet til for RBK. Den har vært ute. Ja, de fikk sjansen de var ute etter. Ved Radde Pritsa. Det kan komme en til. Pritsa. Høyland. Mot Reginiussen. Kim André Madsen får den unna. Nå er det kun sekunder igjen. Lars-Iver Strand. Ja, se her er det jo masse plass for Kamara. Og Vilsvik. Velger å avslutte, eller tar hun bare med ned til cornerflagget. Innlegget kommer. Og der sier Tommy Skjerven at gulldrømmen lever for...